skjer, Kristine? Jeg har skutt en jombola. Ser du, det er skikkelig sånn lungeblod. Ja. Det er det faktisk. Ja. Veldig bra. Veldig bra. Ok. Det er godt her. Ja. Her da. Da får du bare følge blodsporet her. Ser du? Det ser du. Det er et kroneskudd. Ja. Dra den ut her, da. Dra den ut her. Vi satt oss oppe i tårnet der borte, satt en 20 minutter, ventet på noen kudoer som stod sånn, egentlig ganske rett her borte. Og så gikk de, og så så vi noen impala kom gående fra lenge bort her. Og så kom han ene inn her. Og det var det. Og nå ligger han her. Nå ligger han her. Det er så sykt kult. Folkene. Reload and let's go. Reload, put another one in. Put another one in. Shit. That's alright. Okay. Yeah.